Ja, det her er en liten snutt fra Skålefjell i kveld. Det er 24. september, og klokka er, det var vel akkurat 6 eller noe sånt. Ja. Så er vi inne i Svelivatnet. Det ser ut som SFV holder på å tappe der. Det renner såpass bra i fossen der. Så ser vi da Vardenova da til høyre nå. Så inn igjen i kringla og porten der framme. Ja, store hesten og bleier der inne, sånn som vanlig holdt det på seg. Og så er vi inne i Norddalen, den her longe som går diagonalt der nå. Det er Norddalen, og så ser vi Kvamsnipa da. Rent midt i der, og Middagsnipa der. Og så kommer vi da Utrevågefjellet. Nei, Indrevågefjellet selvsagt. Håstein der bak, og Førdefjorden. Der er da Utrevågefjellet og Torreheia. Og så ser vi da ned i Stongfjorden her. Nå står jeg frem på kanten her på nordsida. Den er ganske bratt ute. Nå får jeg litt overblikk herifra. Og så er jeg ute etter Stongfjorden. Nå holder sola på å gå ned i tjukk skylag ute her. Se så vidt ut i Alden der ute, og Moldura ligger her borte. Og så har vi da Vardane på Skålefjellet her. Her står ikke mindre enn 3 stykker opp. Vi må ta et blikk ned igjen på Oslo nå, kanskje. Det er bent ned her nede nå. Det er rett utfor, altså. Ser vi ned på Stongstølsvatnet der nede. Og så er det ned igjen da i Stongfjorden fotballbane der. Her er Oslandsvatnet borte, og bort igjen til Osland. Det er litt vind her selvsagt, men vi får håpe det går bra. Jep! Det var en liten blikk herifra. Så får de ha en fin vek alle sammen.